Yes, i dag, eller sist gang da, så vi på forskjellige karakteristikker med denne investeringsopsjonen som vi har sett på hele veien. Da snakker vi om den fabrikken her med en prisusikkerhet over to perioder, eller i en periode prisusikkerhet da. Men altså man har over to perioder. Og vi så litt på karakteristikker på den her, og hvordan den påvirkes av investeringskostnad, initiell pris for det her produktet, og så videre. Vi så en del, regnet oss gjennom en god del eksempler på det, og så hvordan den ble påvirket av det. Mot slutten av timen så vi også på det her treperioders eksempelet, der du hadde to perioder med prisutsikkerhet, som gjorde det litt mer komplisert enn det vanlige toperioders eksempelet. Så vi ble ikke helt ferdig med det, så jeg tenker vi starter med å arbeide oss gjennom det fra starten av, og bare sikre på at vi henger med alle sammen. Det er ikke noe denne optimale investeringsbeslutningen, eller verdien av denne investeringsopsjonen er ikke regnet ut eksplisitt i boka. Det står at det er overlatt til leser, så vi skal gjøre det i dag også. Jeg vet ikke om det er noen som har prøvd seg på det i helga. Det er kanskje litt for mye og for langt at man gjør det på en lørdagskveld. Men som sagt, vi skal gå gjennom det. Vi skal også se litt på andre kilder til usikkerhet. Hittil har vi kun sett på usikkerheten over når det er knyttet til pris. Vi skal se på usikkerhet knyttet til kostnaden, altså selve investeringskostnaden i dette tilfellet her da. Vi skal se på usikkerhet knyttet til renta, og vi skal til slutt se på denne størrelse mot fleksibilitet, det siste delen av kapittel 2. Jeg tror vi skal klare å jobbe oss gjennom kapittel 2 ganske greit i dag. Men som sagt, vi starter med det her treperioders eksempelet. Det ble bare kjapt og gærlig sist time. Vi hadde vel 5 minutter på oss eller noe sånt på å regne det ut, eller å faktisk finne denne optimale investeringsbeslutningen. Vi kom ikke så langt. Vi satt opp den tabellen over de reglene, men vi visste jo aldri hvordan vi kom frem til det. Så vi kan sette opp denne treet, eller hva man skal kalle det, med de forskjellige mulighetene. Det var det der vi hadde. Vi hadde, som sagt, prisusikkerhet over to perioder her da. Vi har i periode 1 så kan den gå opp 50%, eller gå ned 50%. Igjen så er alle de her med sannsynlighet 0,5. Og som sagt, enda en periode der prisen kan gå opp eller ned 50%. Og vi startet å se på det tilfellet her. Vi står i T lik 1, og prisen har gått ned i første periode, altså vi står her. Og P0 er sånn at vi ville investere dersom prisen gikk opp, men ikke investere
dersom prisen gikk ned. Vi laget den her porteføljen og fant det antallet av de her widgetene som gjorde den risikofri. Og fant at den investeringsmuligheten var verdt 3,75 P0 minus 727,3 i det tilfellet her. Vi har sett P0 eller sett den her lik 0, så finner vi at P0 er 193,94, altså hvis prisen, den initiale prisen er 193,94 eller lavere, og prisen går ned i første periode, så vil vi aldri investere. Det var det vi kom fram til når det gjaldt når vi sto her. Videre så vi på den her. Prisen har gått opp. Gått opp, altså vi står her. P1 er like 1,5 P. Og igjen, samme argumentet. Vi skal investere dersom prisen går opp, mens ikke investere dersom prisen går ned. Vi hadde vel det her også sist time, og fant ut at den investeringsbeslutningen eller investeringsmuligheten var verdt 11,25 P0 minus 727,3. Og vi fant ut at dersom den initielle prisen P0 var 64,65 eller lavere, så vil vi aldri investere. Ikke sant? For at en lavere enn det, så vil vi ikke investere dersom den går opp hit. Og selvfølgelig hvis vi ikke vil investere når den går opp hit, så vil vi i alle fall ikke investere på noen av de andre mulighetene. Vi så også på den her, det har vi sett på tidligere, når vi skal investere i tidligere har det vært snakk om når vi skal investere i periode 0 i stedet for å vente. Vi vet at når den her, nå er det snakk om investere i periode 1, altså når vi står her, kontra det å vente en periode til. Så dersom vi setter det her er jo rett og slett nåverdien av av den her fabrikken bygd i periode 1. Og dersom vi setter selvfølgelig når nåverdien er lik investeringen eller investeringsmuligheten, så eller mer verd da, så investerer vi i dag. Og da setter vi det bare lik det vi fant i stad og finner ut at dersom prisen er 166,23, initielle prisen, så investerer vi i det prisen har gått opp et hakk, eller større da selvfølgelig. Det var vel dit vi kom på fredag, tror jeg. Det gikk litt fort unna på når vi gikk gjennom det her på fredag, så sikkert ikke så nøye hvordan vi gikk gjennom det, men jeg mener at det var hit vi kom, og så hoppet vi rett til denne tabellen med F0, som er verdien av den investeringsmuligheten i det du står her i dag. Så vi har funnet F0, og står det at vi vet de optimale investeringsbeslutningene for alle verdier av P1, gitt at vi står i P1 selvfølgelig, eller at vi er i tid 1. Men vi står i tid 0, så vi må
vi må se på det. Vi vet allerede, det fant vi når vi så på den her, at dersom prisen gikk opp, og mens prisen initielt var lavere enn 64,65, så investerte vi aldri. Og det gjelder jo fortsatt når det står i tid 0, så hvis vi har en pris som er lavere enn 64,65, så investerer vi aldri. Da blir denne fabrikken aldri bygd, og vi glemmer hele greien. Videre så vi at dersom prisen er mellom 64,65 og 166,23, så skulle vi kun investere dersom prisen først gikk opp, og så gikk den opp igjen. Det var det som vi fant, at det var det optimale. Og det kun det som hadde positiv verdi. Så da, det vi må gjøre er jo å konstruere denne risikofrie porteføljen for hver enkelt av dem. Vi så på noen forskjellige muligheter vi hadde, så vi må gjøre det for alle de mulighetene vi så på forrige time, og finne den verdien da, av investeringsopsjonen. Vi lager denne porteføljen. Som sagt, husk på, nå er P0, sånn at dersom prisen går opp to ganger, så vil vi investere. Og vi står her. Vi har regnet ut tidligere, det var det vi fant i forrige time, verdien av den opsjonen når du står her. Det er da, det her 11,25 P0 minus 727,3. Og så må vi selvfølgelig trekke fra det her kostnaden ved å shorte det her produktet. Som sagt, det er kun hvis prisen går opp hit. Gikk den ned? Som sagt, den var mellom 64 et eller annet og 166 P0. Vi har sett at dersom prisen er så lav, og prisen gikk ned i første periode, så vil vi aldri investere. Det er ikke lønnsomt. Så da er kun verdien en halv N0, P0, altså kostnaden ved å shorte det her. Det er ikke kostnaden ved det, men verdien av det shorte delen av denne her porteføljen. Og igjen, det argumentet som vi har kjørt hver eneste time, den siste ukene i alle fall, finne en null i det tilfellet her da, som gjør denne porteføljen risikofri. Da setter vi dem her som vi har gjort hele veien, like hverandre, flytter over sånn at vi får en null på egen side, og finner ut at en null som gjør denne porteføljen risikofri, altså vi står her, prisen er mellom 64,65 og 166 et eller annet. Og denne porteføljen i det tilfellet vil da være risikofri. Den vil gi deg samme avkastning eller kapitalfortjeneste, uansett om prisen går opp eller går ned. Så, igjen, akkurat det samme som vi har gjort før. Det vi kapitalfortjenesten ved å holde denne porteføljen. Fi1 minus Fi0 ganger kostnaden ved å faktisk shorte det her. Vi setter inn bare enkelt og greit fra det vi har regnet ut tidligere. Vi vet jo hva Fi1 er, vi vet hva at Fi0 er et eller annet funksjon av F0 i hvert fall, som vi prøver å finne, minus denne kostnaden. Og til slutt sette inn for den N vi fant i stad. Så får vi at denne kapitalfortjenesten er 4,25 P0 minus 290 minus F0. Og dette må selvfølgelig være
igjen være lik 10% av den her porteføljen på grunn av at den var risikofri, og den risikofri renta 10% i det tilfellet her. Løs ut for F0 og finne at F0 5,11 P0 minus 330,6. Og dersom jeg tror det er samme som de fant i boka, jeg hadde ikke boka når jeg laget det her, men jeg tror det stemmer. Så, hva? Det er på side, alle sammen står på side 44. Så står det, og det stemmer. Så da vet vi, vi vet opsjonsverdien. Dersom prisen er lavere enn, vi kan jo bare, jeg kan P0, F0, dersom P0 er mindre enn 64,65, så fant vi jo at det er aldri noe vits å investere, opsjonsverdien er verd 0. I det tilfellet her da, så var jo P0 må jo være større enn det, men det var også mindre enn 166,23. Og da har vi jo funnet at F0 er lik 4,25 P0 minus 290,92 minus F0. Minus F0. Jeg skriver den helt feil. Selvfølgelig er det nederst 5,11 P0 minus 330,6. Som er det rette svaret. Da har vi funnet for enda et intervall, så må vi gå et hakk videre da. Det neste scenario er jo dersom vi prisen er sånn at vi investerer. Dersom prisen går opp i første periode, så investerer vi her. Men dersom prisen går ned, så investerer vi aldri. Og dersom vi, ja, jeg orker ikke å bla tilbake i de foilene nå, men vi har jo funnet at, selvfølgelig, vi fant i sted at dersom prisen var over 166,23, og prisen gikk opp, så valgte vi å investere i periode 1. Så den må i alle fall være større enn det. Og vi fant også at dersom prisen var større enn 193,94, og prisen gikk ned i første periode, så skulle vi vente og se hva som skjedde. Vi skulle vente og se om prisen gikk opp igjen i periode 2, og da kunne vi investere. Så det må være mindre eller lik 193,94 også. Det er det intervallet vi skal ta for oss nå. Igjen, vi bare setter opp denne porteføljen. Det som man må merke seg nå er jo at i det prisen går opp, så vil jo verdien på porteføljen ikke være denne F0, altså investeringsopsjonen, men det vil jo være nåverdien. For det, vi fant ut at når prisen var over 166,23, så er nåverdien høyere enn en investeringsopsjon, så det som er verdien. Så nåverdien blir jo da summa det her da, eller 1,5 P0, summa fra 0 til uendelig, neddiskontert med 10%, det blir 16,5 P0, minus investeringskostnaden, minus den her shorta biten som er minus 1,5 N0 P0. Og igjen, vi hadde det sånn at dersom prisen gikk ned i første periode, så investerte vi aldri.
Og da det helt rett frem å finne den N0-en som gjør den her risikofri. Vi gjør akkurat det samme som vi gjorde i stad. Vi regner ut kapitalfortjenesten ved å holde den her porteføljen. Og det må igjen være 10% ganger porteføljen i periode 0. Og vi finner at F0 i det området her, den er 7,5 P0 minus 727,3. Så da har vi nesten i boks. Men vi har to muligheter til denne, men vi finner dem samtidig. Neste mulighet er jo dersom prisen er sånn at dersom prisen går opp, så investerer vi i periode 0, nei, periode 1. Og dersom prisen går ned, så venter vi og ser og eventuelt investere i periode 2 dersom prisen har gått opp igjen. Vi vet at det er gyldig for priser over 193,94, men vet ikke den vet ikke vi enda. Den må vi også finne. Men vi starter jo igjen med akkurat samme argumentet. Det er litt forskjell her, for at i det du går ned, og du har fortsatt, så vil jo fortsatt denne investeringsmuligheten ha en eller annen verdi, siden vi har sagt at prisen er sånn at dersom prisen går opp igjen i periode 2, så vil vi investere. Så igjen, det her er nåverdien dersom prisen går opp i første periode. Og det her er jo den her verdien av den investeringsbeslutningen, eller investeringsmuligheten, når vi sto her. Det var jo det vi fant i slutten av forrige time, og gikk gjennom sånn kjapt her i starten. Og vi ser, for å finne N0 da, så litt mer grisatt regning enn det vi hadde tidligere. Men det er jo bare å få N0 på riktig side, og vi finner at den er 12,75 minus 8,72,7 over P0. Vi regner ut bare, som sagt, kapitalfortjenesten og holder porteføljen, og det her må være lik 10% av den porteføljen, og vi finner at F0 i det tilfellet her er 9,2 P0 minus 157,9. Og da kan vi også finne den øvre grensa når nåverdien, altså nåverdien av å investere i dag, overstiger den her opsjonsverdien. Altså verdien av fabrikken i dag minus investeringsbeløpet er større enn opsjonsverdien, da investerer vi i dag. Nåverdien er selvfølgelig 11 P0, det er jo summa fra 0 til uendelig, neddiskontert med 10%, og minus 16. Og vi setter inn den her da, og finner ut at P0, dersom P0 er større enn 301,19, så investerer vi i dag. Så da fant vi den her også. Og vi har at dersom P0 er større enn, så er selve verdien på investeringen, den er 11 P0 minus 1600. Det er alle mulighetene vi har. Som dere ser,
det ganske mye mer arbeid bare vi går fra prisusikkerhet over en periode til prisusikkerhet over to perioder, da, for sånn treperioders eksempel. Så det blir ganske grisatt til slutt, og man må holde tunga rett i munnen når man gjør det. Men argumentene er akkurat det samme som før. Vi konstruerer den risikoporteføljen. Vi vet at det kan bare være 10% avkastning på den. Ellers så har du arbitrasjeargumentasjon som ikke skal gå noe mer inn på. Og vi kan finne da verdien av den her investeringsbeslutningen eller investeringsopsjonen på bakgrunn av det argumentet. Så, og det er jo ikke noe vanskelig matematisk sånn sett, det er bare å få tankegangen på å forstå hvordan man konstruerer den porteføljen, at den må være, på grunn av at den er risikofri, så kan den gi 10% avkastning, og at man da må betale en viss premie til dem som skal holde den her lange posisjonen som du shorter. Så det er egentlig det som er hovedtankegangen bak hele greien. Ellers er det jo bare å løse ut enkel algebra, sånn sett. Finn N og finn F0 og så videre. Og veldig kompliserte utregninger, det er det ikke, selv om det fort kan bli litt grisatt når du får det på den formen der, og begynner å sette inn N0 som er en funksjon av P0 igjen, og så videre, så blir det fort veldig grisatt på papiret. Men det stod det 16.000 her, det skal være selvfølgelig 1600. Men selvfølgelig, hold tunga rett i munnen og bare ha tankegangen klar hele veien, vit hva man gjør, og ikke sitte og bare regne på noe fordi at det er sånn det var satt opp i boka, men faktisk tenk over hvorfor regner man ut det her, og hva er det man ønsker å finne. Selvfølgelig, det målet hele veien er jo å finne F0, eller verdien av denne investeringsopsjonen, men vi må jo gå en del steg for å faktisk finne den først. Så det var det treperioders eksempelet. Ja, fikk ikke rettet opp den siden sist, men det er jo akkurat det samme som vi hadde her. Så er det 3,19, jeg vet ikke hva som er riktig, om det er 3,9 eller 3,0119 står det i boka i alle fall, så det er ikke det som stemmer. Og vi får da verdien av denne investeringsopsjonen som funksjon av initiell pris på denne formen her. Her er jo det her 63,64, som er, og her er verdien av opsjonen, og her treffer vi et nytt punkt, ikke sant? Da blir det den neste for et lite intervall her, før den tar over og helt opp til den blir lik nåverdien en ja, plass her. Den stipla linje her er jo nåverdien hele for alle P0, dersom vi ser bort ifra muligheten til å faktisk vente med investeringer. Det er nåverdien når det kommer fram til 11,25 P0 på den første måten. Hva er 11,25? 11,25? Nåverdien? Nei, på porteføljen. Hvilken er det? Helt i første dag? Du ser det noen plass her. Den her?
11,25 p-null. Ja. Nei, det er jo verdien. Så du bare løste ut rett og slett sette inn for N1 som vi fant i sted, og bare flytte over så du får F1 for seg selv. Og det blir jo, det er jo verdien av investeringen i det du står her er vel ikke sant, og muligheten til å og vi antar at prisen plenere er sånn at dersom prisen går opp så vil du investere, og går ned så vil du ikke investere. Det er tilfellet her. Nei, det blir jo, hvis du setter inn N0 er jo også en funksjon her, ikke sant? Så, eller N1, vi fant jo N1 her. Den er 16 minus 167 over P0. Så setter du inn her da, så vil jo det her bli 0,1 ganger 16,5, altså 1,65 P1. Legg det over på andre siden, dele på 1,1 blir det jo når du flytter over den, så får du 11,25, tror jeg. Jeg mener at det kanskje har gått litt fort i svingene, men jeg tror det stemmer altså. Og igjen, det handler bare om å flytte ting, få det på rett side av, og selvfølgelig gjøre ting i riktig rekkefølge også. Så er det, det er det å ta tankegangen med det, altså og det å forstå det her med den risikofrie porteføljen og avkastning på den. Så etter man har prøvd å regne seg gjennom det et par ganger, så sitter det, rett og slett. Som sagt, jeg anbefalt dere å se på den treperioders eksempelet til i dag. Som sagt, det var på fredag, så det er ikke sikkert alle har mulighet til å gjøre det til i dag. Men jeg anbefaler alle, nå har dere jo hvordan dere regner ut F0 også tilgjengelig, så jeg anbefaler å bare prøve å se på det. Prøve å argumentere for hvorfor det må bli sånn som det skal være. Og ikke nødvendigvis godta alt det står, alle tallene bare som står i boka, og bare skrive av og si sånn må det selvfølgelig være. Man må prøve å kunne argumentere for det, hvorfor det her må stemme, og hvorfor det blir sånn det blir. Som sagt, alt handler om å skape denne her risikofrie porteføljen, regne avkastning på den. Men som sagt, går vi over til tre perioder, så blir det grisatt regning. Og kanskje jeg skal gi oppgave der det er fire perioder. Det kan jeg jo tenke dere hvor forferdelig det faktisk blir. Det blir så grisatt at det er ikke noe vits å starte engang. Så selvfølgelig, du finner jo selvfølgelig etter noen timer med regning så kommer du frem til noe. Men vi skal bruke et rammeverk som er litt mer gunstig når vi skal se på denne type problemer videre i boka her. Men en del ting som må på plass først, som vi skal, jeg begynner vel med det på fredagen. Så er det kapittel 3 da? Det er kapittel 3. Så det er vel kapittel 3 og kanskje kapittel 4, jeg er litt usikker. Men det er i hvert fall hele den del 2 da, som er det, ja, matematisk bakgrunn. Den kan se veldig skummel ut når dere begynner å bla inn, men som sagt, det som er veldig, veldig teknisk bevis og sånn, og den type ting, det hopper vi rimelig greit over. Yes, tilbake til det vi skal gjøre i dag. Vi er ikke helt ferdig med kapittel 2 enda.
Vi tilbake til det to-perioders eksempelet. Så vi kan sikkert ta bort det vi har opp her. Så tidligere, det jo det vi diskuterte her i innledningen til i dag, så har vi kun sett på usikkerhet over fremtidig pris på det produktet. Vi har jo sagt at både investeringskostnaden og som kan være forskjellig, men vi har ikke sagt noe usikkerhet på det. Vi har sett på det kun som en funksjon av investeringskostnad eller initiell pris og så videre. Men vi skal nå se på usikkerhet over den her investeringskostnaden som det neste steget. Da gjør vi det greit, og vi bare dropper den her usikkerheten over pris. Og vi sier at den initielle prisen er 200, og den vil alltid være 200. Men vi har usikkerhet i den direkte investeringskostnaden i der vi skal få vårt bidrag til usikkerhet fra den gangen her. Så vi starter, vi har to tilfeller vi skal ta for oss. Inputkostnad usikkerhet, det vil da si type usikkerhet forbundes med ting du trenger for å bygge den her fabrikken, råmaterialer for å bygge det, arbeidskraft til å bygge det. Det kan jo, hvis det plutselig blir mye strengere HMS-regler på den type anlegg akkurat i det du holder på, ikke sant? Så kanskje du må bli forhøyde kostnader i forbindelse med det. Og igjen, råmaterialer er jo type kostnader som kan fluktuere over tid, da, type stokastisk og den type ting. Vi skal ta et rimelig greit eksempel da, for å illustrere det her. Vi har i dag så er investeringskostnaden 1600, den vi har operert med tidligere. Så det vil si at hvis vi velger å investere i dag, så koster det oss 1600. Dersom vi venter da og ser til neste år, så ja, la oss si at det er råvarekostnader da, som har en del usikkerhet i seg. Vi trenger stål og så videre til å faktisk sette opp denne fabrikken. Så det er 50% sannsynlighet at det går opp til 2004, eller 0,5 at den går ned til 800. Og som det vi har sett på hele tiden, skal vi investere i dag, eller skal vi vente til neste år og se hva vi gjør da? Investerer vi i dag, så er jo det helt greit. Det er vanlig netto nåverdiberegning. 1600 investeringskostnaden, pluss de her 200 vi tjener hvert år neddiskontert med 10%. Og den har vi regnet et par ganger nå i hvert fall. Og vi finner at den er 600. Men så var det jo også en mulighet til å vente og eventuelt gjøre en investering til neste år. Vi kan jo først se at dersom prisen går opp til 2400, så er det jo helt uaktuelt å bygge denne fabrikken. Det vil være ulønnsomt, så vi bygger kun dersom prisen på denne fabrikken
går ned til 800 og vanlig nåverdig beregning på det blir jo da 800 neddiskontert med på ett år og pluss den her evigvarende annuiteten fra produksjonen. Selvfølgelig så er det bare 50% sjanse at prisen går ned. Da har vi jo satt som en forutsetning her. Og vi ender opp med en nåverdi på 636. Så i det tilfellet her så er det lønnsomt å vente med å investere. Det er jo nesten virker jo som det er det som er den gjennomgående temaet i hele kurset her, at vent hele tiden, skal aldri investere i dag. Det er nesten så det er bare helt spesielle tilfeller der det er lønnsomt, men vi skal også se, ja vi rekker vel kanskje timen her, kanskje går litt over, at dersom investeringen ja, det tilfører informasjon, så kan usikkerheten her gjøre til å faktisk gjøre det lavere avkastningskrav for det her prosjektet. Så det her er da type det vi kaller for teknisk usikkerhet, og det kan være alt liksom det tekniske, hvor vanskelig er det å faktisk gjennomføre det prosjektet her, hvor mye tid og innsats vil det ta, type ting du ikke vet på forhånd. Du har jo selvfølgelig et anslag, men du har jo usikkerhet over det også, sånn som den opppussingen som foregikk her i store deler av forrige semester, i alle fall. Jeg skulle jo være ferdig med kantina til semesterstart, men den stod jo vel ferdig i slutten av november eller noe sånt. Så man vet ikke helt sikkert hvor lang tid, hvor stor innsats det krever før du faktisk har gjennomført det her prosjektet. Ja. Igjen, prisen på den her det her produktet er og vil alltid være $200. Det var, vi skal ikke se på usikkerhet forbundet med pris den gangen her. Og vi sier at for å bygge den her fabrikken så må de bruke $1000. Med en sannsynlighet 0,5 så er den ferdig, eller blir ferdig, det som kreves. Men det er også 50% sjanse at de må bruke i tillegg $3000 faktisk for å bli ferdig med den her fabrikken. Det kan jo være type alt mulig, type ofte som forskningsprosjekt og den type ting kan analyseres på den måten her. Så det forventede kostnaden ved å bygge det her den her fabrikken blir jo da de 1000 du må legge ut, pluss 50% ganger dem 3000, og det er jo 2500, som igjen større enn den her evigvarende annuiteten som gir oss $2200. Så skal ikke vi bygge denne fabrikken, selvfølgelig dersom det er gitt at vi må fullføre den, dersom det er påstartet, så bygger vi ikke. Da er nåverdien og verdien forbundet med det her, den er negativ. Men dersom vi har en mulighet til å starte denne første fasen, som koster 1000, og dersom de her 3000 dollarene kommer i tillegg i den andre fasen, og hvis vi har en mulighet da til å forkaste hele prosjektet, så vil vi ha en positiv
nåverdig. Altså de 1000 her, de må jo betale uansett, pluss 50% at vi får den her evigvarende annuiteten på grunn av den investeringen. Og det gir oss en nåverdi på 100. Så vi skal investere i den første leddet av utvikling eller bygging i det her, dersom det påløper ekstra kostnader etter vi har fullført det her for å faktisk få det endelig klart, så skal vi få kaste. Så det var det vi skal se på når det kommer til usikkerhet overfor investeringskostnad. Da tror jeg vi tar 15 minutters pause, så tilbake 17 over.